Hei sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney. Som du ser her nå, så det to barn. Det som skjedde var at jeg gikk inn for å spille litt grann utenfor kamera, for at da den svangerskapstiden ikke skulle bli så veldig lang, og for at jeg da kunne da tjene litt penger til å gjøre om huset litt grann. Jeg fikk ikke tjent opp så veldig mye før det sa stopp, men i alle fall da, så har jeg da gjort opp bittelitt her. Det ikke så veldig stor forskjell egentlig, men uansett da, så plutselig så kommer det opp da en beskjed om at tiden inne og alt det her. Og da tenker jeg at, ja, ok, da får jeg bare sende henne på sykehuset da. Og det kom ikke bare en baby, men det kom to. Så derfor så har hun da fått tvillinger nå. Det altså da Brilledverg og Sinnataggendverg. Så jeg skal jo prøve da å bruke navnene på de her syv dvergene, unntatt en, fordi en av barna til Snøhvit skal da bli neste generasjon. Men vi får nesten bare se om hvordan vi gjør det her. Det jeg tenkte vi kunne gjøre da med en gang, det egentlig bare å invitere Morten over igjen, og bare kjøre på med flere barn. Vi har ingen tid der å miste. Og det jeg må huske på før jeg glemmer det, det å endre lengde. Fordi hvis jeg skal ha langt liv, så kommer det her til å bli en langtrekkelig challenge. Men der kom Morten. Kan du gjøre dagen lysere, og skal vi egentlig bare gå rett på sak her egentlig? På grunn av at hun da, fordi jeg da tok og spilte litt grann sånn off-kamera, så det første trinn hun ville gjøre på den her ambisjonstingen hennes, var å bruke 1000 simoleoner, tror jeg det var, på barnegreier. Og det gikk jo da med på senger. Så det neste vi da trenger å gjøre her, det å lese til et barn i 2 timer totalt, og være sosial med barnet ditt 10 ganger. Vi har vært sosial 3 ganger. Men jeg har ikke råd til noen bøker eller sånt nå, så fort da jeg har fått tjent litt mer penger, så skal vi få gjort det. Egentlig så kan jeg egentlig bare ta slette den her, for den trenger jeg jo ikke. Sånn, og så tar vi og finner en bokhylle her. Under lagring, og der. Prøv å finne den der, hadde egentlig vært litt grei å ha inn her da, men eventuelt, de er så dyre. Det det som problemet her. Ja, vet du hva, vi bare kjører på med noen sånn basic greier her, så får vi bare heller bytte det etter hvert. Så da går vi. Nei, jeg har ingen småbarnsbok, men det kan vi kjøpe lett. Apen Brunulf går på trynet. Charlottes gris, gulle og gøypa. Når det vinter, det kanskje et hint til at det kommer vær snart, det håper jeg. På tur til Mars. Nei, men altså, Rex. Ja. Men vi bare kjøper en random bok her. Bare ta den der. Det går helt fint. Sånn der, og så da ligger vel den i inventoryen min nå, men da kan vi bare ta julen, og så tar vi og leser vår Brilledverg. Jeg kan lese for begge to. Så det jo egentlig bare fint. Hvorfor det litt forskjell der? Ja. Whatever. Av en eller annen grunn så har ikke akkurat den ene ruta der blitt fiksa når jeg drev og ordnet litt grann på huset her. To timer totalt, men du, nå skjer det et eller annet rart nå her, fordi nå har jeg egentlig pause, men ja, det litt mye glitches her for tida. Romantikk, hva var det vi egentlig ville gjøre? Kysse han. Så da går vi inn på romantikk, og så går vi inn på kyss. Der ble den fullført. Kjøp en oppvaskmaskin, det kan vi få til. Men går det virkelig ikke an å lese
Les for barn. Tror du det var bare det at jeg ikke brukte en time på å lese den forrige boka, og at det var derfor den ikke ble fullført? Ja, vel, greit, nei. Les jo småbarn på nytt, da. The door. Neighbor, what's up? Mackinurf Bivas. Bonfe Febene. Snøving kan påvirke blablabla. I don't care. Lovo, Canathoy, Banefti, Banchi. Obelana. Wasoda lo yin, Wibisumaiva. Ja, da var jeg ferdig med den. Dere har lest i totalt én time. Bare fortsette med det her, én time til. Les for små barn, går vi på den ene til, og så kan vi lese for begge to. Vær litt mer sosial med barna her. Hva slags... Det er en sånn der ferdighetsgreie som går opp på barna der også. Jeg bare lurer litt på hva det er. Er det kanskje fantasi eller noe sånt nå? Det er sikkert det. Jeg jobber frivillig med familien. Kan man bare droppe. Bli inspirert. Kan vi sikkert få til. Hun er på oppdragelse, og det er jo ingenting på det. Men det jeg har glemt å komme på nå, det er jo do til ungene. Det må vi jo ha. Og vi trenger egentlig også litt leker til ungene, så... de kan ha noen sånne lekeklosser. Bare setter dem ute her med, så bare tar vi inn en sånn en. Ja, so far so good. Det er ikke så mange enda. Fått hjelp fra Snøhvit. Og så du meg egentlig også, men stabilhjelp fra Morten. Ja, dere to har dere tenkt å gjøre noe, eller? Der, ja. Nå kan sinnetaggen gå opp trapper. Han kan også bryte med en voksen. Greit. Fader, der bruker han bleia. One eternity later. Å, herregud, de bruker 100 år på det her, da. Sånn, da det neste mann. Nei, han har brukt bleie allerede, så da det greit. Nå var begge to sinte, siden opptaket er sint. Ja, men du, parenting, ass. Du kan ta oss og servere middag, og du kan ta oss og servere grønn salat. One eternity later. Kom til nivå 3 i matlaging. Snøhvit har lært oppgriften på et fritert... Ja, jeg orker ikke. Dere kan ta litt mat. Der tok han litt.
Og så kan du ta litt. Og så må du gå på do. Da kan du ta en test samtidig. Snøhvit er ikke gravid. Ja, men da prøver vi en gang til. Å, herregud. Prøv å lage barn med Morten. Historietid med Snøhvit og historietid med Morten. Nei vel. Legg ungene, så prøver vi en gang til etterpå. Oh, Jesus! Historietid med Snøhvit. Åh, herregud. Hvordan skal det her gå med 7 stykker? Jeg sliter med 2. Det er deg. Ok. Du, historietid med Snøhvit. Ok, hva skjer nå? Der, flott. Sånn, kan dere gå hit. Og der. Kan hele gjengen her stå opp nå, kanskje? Sinnetaggen er veldig sulten. Åh, filleren har glemt å ta inn det her. Kan du gå da og lage noe mat hvis ting kan reagere her? Og det er makroner med ost. Nå går vi og dusjer etterpå. De her er skrubbsultne. Ta en person. Og han er på vei. Burde jeg egentlig ha et badekar også, fordi jeg så at brillet var veldig skitten, så... Men de har ikke råd til det. One eternity later. Du er ikke gravid. Hva er posen så vanskelig det skal være nå? Nå da.
Yes, endelig! Tredje gangen. Tørdes og charm, det sier. Og da kan du gå og fortsette med maleriet her, og så fordi vi trenger penger nå. Men kan du gå og spørre han om bleie? Jeg håper det hjelper. Det hjelper litt, men ikke sånn kjempemye. Bare få Snøhvit her til å male et bilde, så forhåpentligvis så går det bra. Så må vi være litt sosial med barna våre her. Kan du gå og gjøre dagen lysere? Og så fortell historie. Kjær gøy alle grimaser. Og ja, les på senga. Les på sengen for småbarn sine taggen. Der var den ferdig. Blir den med tre av barna til simmen? Har et barn som blir gift, så den her blir... Jeg får ikke fullført den på lenge uansett. Men det jeg tenkte jeg skulle sjekke etter. Den der fertilitetsgreia. Hvor mye er det den egentlig koster? 3000. Vi er 1750. Eventuelt så har du jo den her til 2000, for da tjener vi mer penger. Men det er på en måte ikke det viktigste her. Se, han har lagt seg, men han står som våken da. Ja, whatever. Og så kan du historietid med Morten. Jeg skjønner egentlig ikke helt hvorfor han bare blir og blir, men det er helt greit da. Da bor han på en måte der, men han bor ikke der. Kan du ta oss og rydde opp? Hei, jeg vil bare... Ja, Vlad. Kan du droppe den? Vi flørte til å kjøpe en oppvaskemaskin. Jeg har ikke råd til det. Så da blir ikke det noe av. Kan hun gå og legge seg? Tenker at vi kan stå opp nå, og så kan vi ta oss og fortsette å male litt. Vi må tjene penger her. Vi har bare andre trimester om 15 timer, så... Men det som er at de i svangerskapen her, de går på en måte, de går sakte, men fort. Men vet du hva, uansett, jeg tror kanskje at jeg avslutter her nå, og så forhåpentligvis så blir det da flere babyer. Jeg håper jo på flere tvillinger i neste episode. Og så håper jeg at du har en riktig fin dag, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!